går inn på en femteplass, 8,7 bak Tande. Det Kamil Stokk, det sammenlagt lederen som kommer her nå med en gang. Har 8 tideler på Stefan Kraft, som skal i aksjon snart. Gikk over ende i prøveomgangen, Stokk. Hva kan han få til her? Det er ikke i nærheten. Nei, det bare rundt K-punkt på Kamil Stokk. Tande lå 6,6 poeng bak i sammendraget. 120,5 på Stokk. Får 3 plusspoeng i vindkompensasjonen. Litt tyngre forhold enn Tande Kamil Stokk her, som gjør et ok hopp. Jeg synes det er teknisk. Er det ikke like offensiv rått som vi har sett på hans beste? Så klarer ikke helt å utnytte de forholdene.